Dere, jeg ble stoppet av politi da jeg kjørte hjem i går, ja. Hvorfor ble du det, Adam? Jo, de sa at jeg hadde kjørt i 150 kilometer i timen. Ah, yes. Hva svarte du til det? Ja, det er umulig, sa jeg. Jeg har bare kjørt i 20 minutter. Flymaskiner, ja. Er du redd for å fly med flymaskiner? Nei, da. Jeg er mye reddere for å fly uten, ja. Jeg har vært både i Amerika og i Kanada, ja. Hvor var du lengst av det? Jeg var like lang begge steder. Kalt var det der, Anne? Det var så kaldt at innbyggerne bor et annet sted. Jeg var i Italia i sommer, ja. I Venedig. Ja, men det er farlig, det. Hvorfor er det farlig, ja? Du kan få venediske sykdommer. Jeg brukte gondol. Jeg tilbringer 6 måneder av året i Oslo, ja. Og 6 måneder på fjellet. Ja. Og 6 måneder ved sjøen. At det blir jo 18 måneder i året, det jo. Ja, det er ikke fælt så fort tida går. Jeg har finnet opp en vekkeklokke nå, ja. Nei, men det har finnet opp før det. Ikke maken til min. Ja, hva er det med denne, du? Den ringer ikke. Skal du med en vekkeklokke som ikke ringer, Anne? Bruker den om søndagen, vel? Åja, og søndagen, ja. Hva er du glad på? Du ligner så fælt på tanta mi. Ja, jeg. Bortsett fra barten. Men jeg har faen ikke bort. Nei, men det er tanta mi. Om natta, når jeg skal legge meg, så tar jeg med meg 2 glass. 1 med vann, og 1 tomt. Hvorfor gjør du det? Ja, det med vann i tar jeg når jeg er tørst. Det er tomme, det. Ja, det tar jeg når jeg ikke er tørst. Hvorfor ser du så trist ut, Anne? Jo, hvor fortalte jeg sønnen min om blomsten og byene? Ja, men det er vel ikke noe å se så trist ut for det. Jo, etterpå fortalte han meg om rørleggeren og kona min. Kona mi, hun er tynn. Tynn er hun, Adam? Hun er så tynn at når han tar på seg persiannekåpa, så ser jeg ut som en brukt piperensk. Sikre pelskåpet til kona di? Nei, det er ikke nødvendig, for da jeg kom hjem i natt, satt en mann i kleskap og passet på ham. Vet dere hva det er som går og går og ikke kommer lenger enn til døren? Nei, hva er det? Jehovas vitner.
Jeg var hos doktoren i går, ja. Og hva gjorde du der, da? Spørte om kona jeg kunne få barn. Hva sa han da, da? Jo, da han hørte at jeg hadde sukker og kona eggevitt, så sa han, barn kan ikke bli, men det kan bli fine marengs. Du, er det du ser etter da? Vispen? Hvordan gikk det, du? Første brev jeg fikk var et purrebrev. I går hadde jeg 23 personer inne i bilen min, jeg. Jøss, var det en ny rekord? Nei, det var en kadett. I Norge er brennevin dyrt der. Ja. I Amerika der koster en flaske whisky $1 der. Ja, men så kommer jo reisa i tillegg.